Nå står vi faktisk inne i Leica Creos 3008. Og som dere ser her er det en ganske stor, romslig og lys delintegrert bil. Her er det jo en flott eldinett med god plass, store flotte kapteinstoler, belysning, stemningsbelysning som kjempeflott om kvelden. Kan du fortelle litt generelt om den Leicaen som står ved siden av her, Creos 3008? Det kan jeg gjøre. Dette en ny modell med såkalt fransk lavt plassert seng. Den har et veldig stort kjøkken og sittegruppe, og kan kjøres på vanlig førerkort. Det en veldig populær modell hos oss. Det som unikt er i tillegg at han har da bagasjerom nederst og senkeseng i taket. Så en svært populær modell. Det er en veldig flott integrert komfyr i denne bilen her. Når lokket er nede, så har du masse arbeidsplass her på benken. Og så ser du under her, så er det faktisk 4+. Her fant jeg en snedig baderomsløsning. Bak meg her så har du dusjkabinettet, og så har du toalettet her i front.